Hei og velkommen til nytt fredagstips. I dagens tips så skal vi teste noe som heter virtuelle desktopper, som en ny funksjon i Windows 10. Virtuelle skrivebord en kjekk funksjon. Den helt ny på Windows 10, men den har funnits lenge på Linux og på Mac. Hele hensikten med virtuelle skrivebord at du kan lett skifte mellom forskjellige typer skrivebord, som du kan bruke til forskjellige typer oppgaver. Her kan du se for eksempel et typisk jobbrelatert skrivebord med dokument, tilbudsmail og annet. Når jeg for eksempel skal redigere denne videoen her, så ønsker jeg å skifte skrivebord til et som klargjort for videoredigering og lydredigering. Og det kan jeg finne her. Det å lage skrivebord veldig, veldig enkelt. Du trykker på oppgavevisning og velger enkelt ved å lage flere skrivebord. Her kan jeg for eksempel lage et for et møte jeg skal til, slik at kunden ikke ser alle ikoner og sånt som jeg har oppe på skjermen, men at jeg kun har notatene mine oppe, og for eksempel PowerPoint. På denne måten kan jeg også switche mellom forskjellige skrivebord, men jeg kan også dra og slippe forskjellige programmer fra det ene skrivebordet til det andre. Altså, virtuelle skrivebord i Windows 10 en veldig nyttig og kjekk funksjon. Det var alt for denne gang. Husk å like oss på Facebook og YouTube. Hvis du har et tips til oss, send dette til tips@ags.no. Hvis du trenger hjelp, sender du en e-post til support@ags.no. Vi ses i et annet tips.